Ja, alle sammen. Ja. Velkommen til min julevlogg. Ja, Herman sin vlogg. Men jeg vlogger også. Ja. Hallo. Herman lager også vlogg. Ja. Så nå er jeg... Jeg er etter skolen, og jeg blir snart hentet av pappa og familien. Og så kjører vi til... Hafjell. Ja. Og der kommer det til å være masse kos. Der er der vi kommer til å feire julen. Så dere får bare følge med. Jeg må si ha det til deg, Magnus. Ja, god jul! God jul, da! God jul! Og han må kose deg på Hafjell. Ja, takk. Og du må kose deg i Sandefjord og med familie og alt. Tusen takk. God jul! Julegave! Ja, også 5 kroner til en sjokomelk på Hafjell. Nei, men takk! God jul! Å, tusen takk! Ok, men vi snakkes. Ja, det gjør vi! Ha det! God jul! God jul! Ok, alle sammen. Da er jeg på vei til Hafjell. Og vi sitter i bilen her. Og som du kanskje ser nå, så ser du at det er ganske stappet her. Her på andre siden, så sitter Julius. Og foran her sitter mamma og pappa. Hei! Så vi er på vei til hytta på Hafjell. Hva er det, Mathis? Går det bra? Nei, jeg ser deg gjennom. Mathis? Han er den eneste måten jeg kan kommunisere på. It's got me thinking about us more. It's these bright lights and happier days. And I can't stop but think about the way that you... Ja, sammen, da har vi kommet opp på Hafjell, på hytta. Og i bakgrunnen her så kan dere se hytta. Så nå må vi bare bære ut alt vi har i bilen. Og så skal vi egentlig bare slappe. Så dere må følge med videre. Nå er det morgen, og jeg er på Hafjell. Jeg har ikke vlogget de siste dagene. Jeg har lagt fra meg telefonen litt. Men nå er jeg her, og vi er på hytta. Jeg kan vise dere litt av hytta herfra. Her har vi hytta. Så har vi en liten fotballbane der. Og så har vi her. Her oppe så har vi en jacuzzi. Og så har vi et lite anneks. Det er hvor jeg og Julius pleier å spille, da. Hallo, Julius. Hallo. Hva skjer? Jeg er Game Rocket League. Du gamer Rocket League? Ja. Da har jeg akkurat våknet, og i dag er det 22. desember. 2 dager til jul. Så jeg skal åpne julekalender. Her har vi en... Hallo, Elis. Hei. Det er sånn her kalender. Men det er ikke så stor overraskelse hva det er i dag. Fordi det er vel en lakris. Så nå skal jeg kose meg med en lakris. Og så etterpå så skal vi finne juletre. Så dere må følge med videre. Ja, følge med videre! Da har vi funnet et juletre. Og vi må være litt forsiktige, for det er ikke lov å rappe juletre fra naturen. Det er nemlig Guds juletre, dette her. Ja. Vi er ordentlig bajas. Men som gammel hedning, så rapper vi også fra vår herre. Og nå kommer det bil. Jeg må hjemme. Ok, Elis. Nå får vi et juletre igjen. Ja. Vi må løpe. Ja.
Ja, da har vi fått trappa et juletre. Så når du ser her, er det pappa og Julie som bærer det. Så da blir det jul i år også. Så det blir bra. Nå gjenstår det bare å få mamma til å godkjenne det. Ja. Mamma, du må godkjenne! Nå kommer komiteen. Det så noe av. Bare én dame. Men hun har vetorett. Den er kjempefin. Åh, ja! Da blir det jul i år da! Seieren er vår! Seieren er vår! Nå skal vi drikke seier! Det er fantastisk. Herlig. Da må vi få sette det på plass da. Ja. Ja, altså, da har vi fått godkjent tre av mamma, og nå har vi fått pynta det. Så nå er det pynta fint, og gavene er under her og sånn. Så nå tenkte vi å kanskje ta oss et bad i boblebadet. Så dere kan se litt videre nå. God morgen. Nå er det faktisk lille julaften. Og på lille julaften så må jeg åpne opp en ny kalenderluke. Sånn. Da blir det lakris. Lakris er godt. Men i dag så skal vi faktisk i slalombakken. Så dere må følge med videre. It's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting to spin. Herman, stå opp. Det er jul. Det er jul. Det er jul. Hva har du sjekket av julestrømpa? Nei. Wow, en julestrømpe. Shit, det er jul. God jul, Gudus. God jul. Oi, en pakke. Ok, der legger vi den der. Gitter. Ok, jeg lukker den da. Der er det første. Flakslopp. Juleskum. Juleskål. Sjokolade på pinne. Hva svær julestrømpe det er, Julius. Ja. Oi. Og. Julesjokolade. En til julesjokolade. Shit, nå har vi hele Julius. Ja. Ok, nå må vi åpne opp den her. Skal vi åpne opp den der? Ja. Ok, vi gjør det sammen nå. Ok. Åh, dritfett. Bilmark 2. For dere som ikke vet hva det er, så er det en, det er en skrekkfilm da. Som jeg tror er dritbra. Jeg skulle egentlig se den på kino en dag, men jeg fikk ikke sett den.
Ja. Ok, men skal vi synes resten av julegodt her? Ja. Kanskje sjekke om vi får noe flaks. Kanskje en million. Ok, og nå er det åpning av siste luke på kalenderen. Og jeg kan vel tro hva det er i dag også. Det er vel... Som vanlig, la krispite. Vi får se om det er noe annerledes siden det er jula. Til nå så ser det helt vanlig ut. Oi, men det er noe gullgreier da. La kris med noe gull eller sølv. Det blir godt. Ok, jeg fikk 100 pluss 100 pluss 100. Og så har vi 25 pluss 25. Pluss 25. Det betyr at vi greide det, Oliver. Og så på det her, så fikk jeg altså 100, 100 og en 100. Så 3. Så da er det gevinst, Elis. Hvem er Jonas? Ja, altså, da har vi fått julematen her. Og julematen, den består av ribbe og julepølse. Og potet og ertestuing. Så her sitter vi og koser oss. Og her har vi Mimmi og Bette. Det er bestemor og bestefar. Så, skål! Skål, god jul! Så ja, nå tenker jeg å avslutte den vloggen her, og så etterpå så kommer vi til å åpne litt pakker og sånn og kose oss, sånn en vanlig julaften. Så kommer kanskje nissen og sånn. Så, men tusen takk for at du har sett på den vloggen her, og gjerne sjekk ut noen av de andre videoene, og gjerne legge ned en like, da blir vi glad. Så, ha det bra! Hei!